Antvi går til venstre. Se på Myhre. Mot Antvi. Plasker og tål. Og der Lesevski. Hva med returen? Skal jo litt til også kanskje på Antvi å sette den. Det skal det ikke noe lett måte å avslutte på med yttersiden der på en såpass god keeper som Lesevski. Men bra tendenser fra Jerv på første gang i kampen. Rennie er veldig ledig ute til høyre. Kan utfordre Knudsen. Ah, den fin fra Rennie, og så skyter han! Der Knudsen og redder Branns beste mulighet. Og den ble skapt etter misforståelse mellom to Jerv-spillere. Fosse fremover, se på Nori, og så skyter Rennie. Igjen så er det Fredrik Haugen som etter kanskje litt flaks får starta en overgang, og så er det da Rennie som er på tur igjen. Johan Fo, vi ser om Jerv nå kan komme, kjempemulighet, kan legge ut igjen. Nei, gjør ikke det! Og se på Mo Johan Fo, han er mildt sagt forbanna på lagkameraten. Ja, det er jo en utrolig stor sjanse for Jerv. Henrik Ropstad kommer inn i feltet, har masse muligheter, men han velger feil. Det var nesten sånn at han fikk litt for god tid, at han tenkte seg litt for mye om. Antvi, så skyter han! Han klimmer med redningen av Lesievski! Tundrer til med venstrebeinet! Der får Jerv en sjanse på et langt oppspill som etter hvert Dennis Antvi får tak i og viser her at han kan skyte med begge bein. Et bra forsøk og en strålende redning av Obos-ligans beste keeper. Forsvarer seg godt på hjørnesparket på dødballet Jerv. Ny mulighet. Da! Sviktet markeringene litt grann, det vi skrøyt av Jerv. Fra Haugen. Der! Og det er en til Brann! For et bytte! Azar Karanas! Og han går det godt inn på banen! Han stanger i ned ut til Brann! Og Brann har en fot i tippeligaen! Slått inn! Hvem er det her, Jesper? Hvem ellers? Azar Karanas! Finner Birkelund til Haugen! Oi, oi, oi! Azar Karanas! Det er han som sannsynligvis skyter Brann tilbake inn i tippeligaen! Helt den onsdagskvelden, Azar Karanas med to mål, og Brann tar tre meget viktige poeng i kampen om opprykk akkurat nå. Så er det seks poeng